Der ja, fint. Nå er din jobb ferdig for så vidt. Ikke sant? Og så hvis vi da får med kode der. Og da kan du gå over på, egentlig kan du gå over på den andre siden, fordi du har ikke så mye her å gjøre mer nå. Og så kan dere, hvis du tar her, og du tar der nede, så kan dere jo fortsette bare å trekke han innover nå. For da har vi mye flere kilo på den siden hvor vi trekker, og da koster det jo ikke noe.